Hei, og velkommen til Bilen Nord. Jeg skal nå vise dere ukas brukbil, en 2017 Volvo XC60. Denne bilen passer egentlig for alle. Det er en romslig bil, god bakkeklaring og veldig god å kjøre. Bilen er jo utstyrt med sportstoler, så du sitter veldig godt i dem. Det er en godt lydisolert bil. Her kan du trygt trekke campingvogna på ferie, for denne har 2000 kilo slepevekt. Om dette er en bil som skulle passe for deg, så kom innom for en hyggelig bilprat og et godt tilbud.